Har dette her noen gang skjedd med deg? Hei, jeg er venn med Colin Jarkowski, og jeg skal fortelle deg den store nyheten. iPod Protection! Den nye! iPod Protection! Kan beskytte iPod din mot all skade! Gi meg din iPod! Nei! For jeg har jo... iPod Protection! iPod Protection! Kommer også i mange forskjellige farger, som... Luskende lilla! Skurkesort! Grusom grønn! Og rasende rød! Bestill din iPod Protection! I dag, å få om denne superblokkerende skjermbeskytteren! Utrolig!